Test, test. Funker alt som det skal. Ja. Ja, så må vi ha chatten foran meg her. Oi, hva gjør han nå? Hallo. Hallo. Sørg for at jeg ikke hører min egen stream, for da blir det rart. Da blir det ekko til dere. Det er ikke særlig. Men alt av lyd og sånn skal i hvert fall fungere. Nytt spil som heter Auto, er det bra? Ja, nei, men i dag, folkens. At vi skulle spille litt mer Crusader Kings. Fordi hvis en Anders dukker opp i dag, så skal vi lære han litt. Eller jeg skal lære han litt Crusader Kings, for er det noe jeg har veldig lyst til at du skal begynne å spille, og lære å spille, og spille med meg en vakker dag, forhåpentligvis, så er det Crusader Kings. Because it's my favorite game, or one of my favorite games. Liker det faktisk hakket bedre enn Red Dead Redemption. Men Red Dead Redemption er bra, det også. Så har du Kenshi, som jeg har hektet på, som vi streamet litt tidligere. Det er kanskje ikke streamevennlig. Jeg vet ikke om det her er så streamvennlig heller, men jeg prøver lall. Fordi jeg liker det. Hvor skal de være riktig? Der, ja. Slår vi av The Music. Her ser vi noen vikingfolk. Eller kanskje det er samme? Nei, det er vikinga. De holder på å sette opp en rune stein. En eller annen dude, ja, kongen av Sameland, som er egentlig nordmann, han har skapt en ny hybridkultur. Det vil si det ikke han som har skapt det, men det har blitt i hvert fall en ny hybridkultur som heter Sami-Norwegian. De har litt egenskaper fra begge kulturene. Det er jo litt artig. Stemmer det, det er andre dronninger som er kortesjef i dag, ja. Helena Bjørgs datter. Bjørg som var mora, ja, stemmer det. Så har du sønnen da, så det blir jo neste år, det blir jo en konge igjen da. Maleriene her, de er så fint. Her, ja, skal vi se hva hadde vi holdt på med her da. Faen, hvor mye minus vi har da. Hvorfor har vi så mye i minus? Jeg lurer på... Nei, de er jo små. Liberty vår. Spørsmålet er om... Jeg trodde vi var ferdig med... krigene. Så her skjedde også noen factions her, der det kan oppstå flere opprør. Kongen av Lappland, eller Samland, ja. Nå ønsker å sette han på min trone. Why? Hvorfor kan han starte et eget opprør helt alene? Det er
så... Ja, han alliert med kongen av Norge da, så han kan jo bli med han da. Haugskott Nidarosdynastiet. Begge er haugskotta da. Så vi er slekt. Ikke at det hjelper, men... Så er det en independent faction her da. Det liker ikke jeg. Er det noen måte vi kan forhindre at du... Vi gifta bort han. Så har vi skapt alliansen der. Det er ikke sånn da. Men en han der da. Vi kan jo... Vi får da jo, vi kan jo at vi får flere unger, men... Jeg har lyst til å fjerne han. Jeg har lyst til å skille meg med han, fordi han der skaper ikke noen allianse med noen. Så heller haven går med på det. Så tar vi heller og... Han gjør veldig gode trades da, det er derfor jeg gifter meg med. Hei og ho og hø! Ja, hei, hei, Knut! Velkommen til stream! Bra du dukket opp! Jeg prøver å ta en allianse her nå. Jeg er desperat etter å få til en allianse nå. Dæven, her er kompliserte greier. Ja, ja, ja. Du får bare spørre, så skal jeg prøve å hjelpe deg så mye jeg kan. Men akkurat nå så sliter jeg litt, ja, fordi det foregår et opprør, og så er det mange opprør som kan potensielt skje, da. Det verste opprøret er jo det her, da, med kongen av Bohemia, som under meg. Og han er Duke of Mercia, som har 4000, kongen av... Bohemia har jo 7000! Og så er kongen av Hungary! Så blir det veldig stort opprør da, hvis de får lov til å holde på. Er du en person... Er du en person... Er du alle? Er du Skandinavia eller Norge? Jeg er en person! Jeg er en person! Jeg er hun der! Jeg er Empress Helena Bjørgsdatter av Haugskott-dynastiet. Jeg er det beste dynastiet i verden. Oh yeah. Et gammelt dynasti med 281 medlemmer som lever. Og så er det flere sånn under-dynastier her da. Som Haugskott Rasvoldi, Haugskott Truso og Haugskott Nidaros. Veldig mye forskjellig. Denne er liksom grunn stammehuset da. Der har du stamtre også. Oi! Her har du stamtre. Der er den personen jeg styrer nå. Før jeg styrte hun, så styrte jeg hun, for det var mora, men hun død. Nei, hun ble avsatt. Og så... Ja, men jeg er i hvert fall keiserinne av Skandinavia. Hvorfor ikke jeg Norge? Fordi jeg mistet tronen, jeg mistet titelen. På grunn av en... jeg tror det som skjedde var at jeg var konge av Norge, Sverige, Danmark, og så var jeg vel også keiser. Og så arvefølgeloven, altså succession her. Var på den der. Ikke på den, men på den der. Og reglene der er sånn at under Confederation Partition, your titles, som er alfa og omega, will be divided equally between your children. New titles may be created for your for younger realm heirs. Så det vil si at den personen, jeg hadde sikkert tre sønner. Og så arva, jeg får jo bare lov til å styre en person, ikke sant? Så jeg kan ikke være de tre sønnene samtidig. Så hver sønn fikk da hvert sitt kongedømme. Mens den jeg styrt fikk da også i tillegg til kanskje et kongedømme, som kanskje var Sverige, tror jeg, men ikke Norge, så fikk jeg også keisertittelen da, som gjorde at da kom også Norge og Danmark under
den keiseren da. Men det var sånn mistet jeg i hvert fall Norge da, for det gikk sikkert ikke til eldste sønnen da, men til, som da jeg tok over, men til kanskje den andre fødte da. Å få Norge nå på kart igjen da. Ja, men den er jo her nå da. Hvis jeg gjør sånn, så er det jo det. Men da er ikke jeg som styrer da. Her er liksom... Det er alt jeg styrer, men under her så er det jo flere kongedømmer. Her har du Sverige, svenske kongen under meg, norske kongen under meg. Jeg har tittelen kongen av Danmark da, eller så er jeg jo har fortsatt den tittelen da. Men jeg har mistet da den der. Men jeg har ikke så veldig mye imot det, så lenge kongen... Norske kongen under mitt dynasti. mange av landene bare fantasiland? Fleste land har eksistert på et tidspunkt. ja, jeg tror det altså. Det er for eksempel her, kongedømme Novgorod har jo eksistert. Tror ikke. Du kan jo lage selv fantasiland. Kan det jo. Jeg kan også gjøre om navnet på keiserdømmet Skandinavia og kalle bare, for eksempel, jeg kan gjøre om skjoldet, våpenskjoldet, og så kan jeg for eksempel skrive Norge da, men det blir litt sånn feil føler jeg da, for Norge er jo bare her. Men selvfølgelig, nå er jo her et keiserdømme som dekker mer enn Skandinavia, så kanskje jeg burde ha kalt det for noe annet. Alba, ja, det var gamle navnet til Skottland. Før Skottland het Skottland, så hette Alba. Grunnen til at det fortsatt heter Alba er fordi at de er fortsatt gælisk kultur. Men hvis plutselig skotske kulturen dannes, som jeg er litt usikker på hvordan den gjør, for gælik er liksom den kulturen som kom bare før den skotske kulturen. Men hvis den skotske kulturen oppstår, så vil det hette Skottland. Oh yeah. Så det har litt med hvem som, hvordan kultur de som regjerer tilhører. Så Alba er jo det gæliske navnet for Skottland, så da heter det Alba. Hvem har jeg opprettet den engelske kongedømmet, tror jeg? For jeg har jo stor nok del av England. Men jeg tror, nei, det engelske kongedømmet finnes ikke enda. Det har ikke oppstått. England har ikke oppstått. Ellers så har det kanskje... Ja, det har aldri eksistert England, faktisk. Men Wales, da. Nei, Wales finnes heller ikke. Det er liksom... Ja, hvordan tar du over landområder, bare går til krig... Ja, men du må også ha en grunn til å gå til krig. Du må ha en casus belli. Men la oss nå si da, at jeg går til krig mot Frankrike. Ja, kan jeg trykke der? Men jeg kan ikke gå til krig nå dessverre, fordi for det første, jeg er allerede i krig, og herren min er erased. Det betyr at jeg kan ikke erklære en krig før jeg har... Hva er dette? Fjernet herren min. Samtidig så kan jeg heller ikke gå til krig. Jeg kan jo ikke fjerne herren min, for jeg er jo allerede i krig. Men samtidig så er jeg in depth. Jeg er i minus. Da kan jeg heller ikke gå til krig. Så jeg må bli ferdig med krigen her. Prøv å tjene tilbake pengene, og så kan det gå bra. Men så er det et stort opprør som holder på i gang. For eksempel, det er han nede i fyren her som har lyst til å bli keiser. Det er da min... Ja, det er en høyskott fyr da, men i hvert fall han heter for Gudfridir Håvardsson, som er kong av Lappland, og han har en svak claim på min titel. Han har lyst til å prøve å ta deg. Det må vi forhindre at skjer. Men han har bare, det er bare han som foreløpig er med i det her faction her da.
Og han har bare 4000. Så han ikke så farlig. Hvis han går, til, hvis han går og gjør opprør, så tar han lett, for jeg har så mye, ikke sant? Jeg har veldig stor her. Men det redd for opprøret. Faksen her da, independent faksen. Her det folk som har lyst til å bli avhengig. Det skummelt. Så det men det jeg kan gjøre et lite triks. Jeg kan prøve å skille meg fra min mann. Og så gift meg med en av hans sønner som bare 4 og 2 år. Jeg vet ikke om han går ikke vil være med på det, men mest sannsynlig. Og vi, når vi da har vi teknisk sett en slags allianse som gjør at da kan han ikke gå i krig mot meg. Det som så bra. Og da vil denne faksen bli mye så vakker. Er det lurest å gå til krig mot naboland? Ja, det vel best del. Eller du kan jo, hvis jeg starter som Skandinavia da, så kan jeg fare til England og gå til krig. Det ikke noe problem det. Men det kanskje litt enklere da, når det i nærheten. Jeg nettopp utkjøpet en krig, det Bavaria ble uavhengig. Du ser at han jo en haugskott. Haugskott-dynastiet ganske kraftig, det norsk. Så her det sånn HH der da, som det liksom grunnleggeren, det Håvard Haugskott. Første figuren jeg styrt var en egen figur jeg laget som heter for Håvard Haugskott. Så har jeg den her rosen her da, som skal ligge på den, den her rosa som de har på dere våpenskjoldet i Trondheim. Det rura. Ikke kommuneskjoldet, men... Med tanke på er likt språk og kultur. Altså, det har ikke noe å si om du går til krig mot noen som er en av helt annen språk og kultur, men det er litt enklere å holde styr på områder som har din språk og kultur, fordi ja, det kan bli litt opprør og litt vanskeligere å holde kontroll på underskjorter som ikke... har din språk og kultur. Stemmer det, Frisia er også blitt uavhengig. Det må vi ta tilbake. Vi ser kommuneflagget, tror jeg. Hvordan får du til å ta over land som er så langt unna med å bruke mye ressurser på å reise så langt da, eller? Ja, litt, men vikinger har jo en fordel med at de har veldig kjappe båter. De har veldig kjappe båter, og i hvert fall de som ikke er vikinger, de må bruke veldig mye peng jo lenger de fær for å komme seg til dit de skal da med båt. Mens vikinger betaler mindre og kommer dit fortere. Så det er lettere for vikinger da å færre langt. Men kan du flytte folk fra Norge til land i Sør-Europa? Ja, på en måte. Du kan ikke flytte den norske befolkningen, men du kan flytte ditt hoff, deg selv og dine vasaller. Ikke sant? Men det er sånn ny, helt splitter ny funksjon i spillet som ikke gikk an før, som ikke jeg kan så mye med. Men det tror jeg skal være mulig, ja. Men da regjerer du jo fortsatt over et helt... Hvis du flytter dit, så regjerer du fortsatt over portugisisk folkeslag, da. Men da har de regjerende elite, da. Norske nobles. Norske knights and nobles og sånn, da. Litt sånn som skjedde i England, da. Når nordmannene tok over, så da var det lenge at det var franskmenn som styrte. I England, ja. Litt på samme måte. Og så kan du invadere det landet og si at norsk språkfolk er under. Og så kan du invadere det landet og si at norsk språklig folk er under trussel. Hæ? Det skjønner jeg ikke. Du kan konvertere folk til din kultur, ja, det kan du gjøre. Det kan du. Det har jeg gjort litt i England. Bare hvis du ser her på
kulturell map mode. Her. Så har jeg konvertert folket her til norsk kultur. Og det gjør du, det det stewarden din som fikser vi og så trykker på promote kultur. Og så trykker du på den, det stedet du har lyst til å skal ha norsk kultur. Men noen ganger, hvis det går lang nok tid og det styres av nordmenn, så vil det skje, også skje naturlig da. Det som har skjedd, det har jo skjedd her, ikke sant? Deler av Sverige og, ikke sant, så nesten, det svenske kulturen nesten utdød. I senere tid så har det kommet en hybridkultur da, som også kan skje. Når det veldig mye kontakt mellom to kulturer, så kan det bli en hybridkultur. Så her har du sami-norwegian kultur da. Så det kan også skje. Du kan konvertere, eller du kan lage en hybrid mellom kulturer. Det litt artig. Så her ser du egenskapene for den norske kulturen. Vi har ting-meeting, ja, det mye sånn detaljer som ikke så viktig. Svensk kultur nesten utryddet, ja. Svensk kultur finnes nesten ikke lenger. Sverige, svensk kultur der, men lederen norsk. Og svensk kultur der, men lederen også norsk. Så ja, hele Skandinavia pluss oppi her norsk. Så litt kommer litt norsk kultur her også, ikke sant? Men det har skjedd naturlig. Enten del så det undersåtta av meg igjen som har konvertert da. Ved å trykke på sin steward. Fordi, ikke sant? Jeg har jo flere folk under meg som har... Her jo hoffet mitt, men jeg har flere folk under meg. For eksempel han der jo hertug av Kent. Og han har jo styret over området her. Og han har jo eget hoff. Som er en egen steward som også kan konvertere kultur da, hvis han vil. Hvordan kommer det norsk kultur i en klav i Polen? Ja, det er vanskelig å forklare, eller det er fordi jeg vet ikke helt. Men han som har styrt det området her i Polen, han har i hvert fall promotert den norske kulturen så mye i det området, at befolkningen har blitt norsk. Ja. Rett og slett. Til og med... Keiseren av Burgund er norsk, og en haugskotter. Eller si skjegge heter det, men det er jo en dynasti basert på... det er et hus i haugskott. Haugskotthus. Men hvorfor er du katolikk? Hvorfor ikke? Jeg startet vel som norrøn, tror jeg. Den religionen har nesten utdød da, men det er jo litt min egen feil. Jeg tror de har, der det Åsatru ennå. Åsatru heter det da, ikke norrøn. Det er språket det. Kulturen det. Det finnes der, men det er bare en provins igjen, og så har det snart dødd ut. Nei, jeg har spilt norrøn så mye nå. Nei, jeg mener Åsatru så lenge. At jeg hadde lyst til å prøve å bli katolsk og bare se hvordan det var. Samtidig så er det mye enklere å danne allianser med andre kongedømmer når du selv er katolsk, fordi de andre er jo katolske, eller i hvert fall kristne. Enklere å danne allianser med dem, og ja. Sånn. Arbeidsinnvandrere. Ja, det er litt det, men det er også mest bare det at det folket som bor der har blitt så eksponert for norsk gjennom dem som styrer der. For dem er norsk. At de selv har begynt å snakke norsk. Norsk har blitt mote, på en måte, språket norsk, og da har de blitt norsk. Så det er litt, både litt innvandring er egentlig litt en greie i spillet her, men du kan si at folk blir konvertert da. Akkurat som du konverterer det til en religion, ikke sant? Men det er ikke en del av Norge. Hva da, mener du? Du må skille mellom norsk kultur
og kongedømme I Norge. Det to forskjellige ting. Hei, Jon! Velkommen til stream! Det blir sånn forklaringsstream I dag, fordi Anders har lyst til å lære seg Crusader Kings. Så det blir litt annerledes stream, men det bare artig, for jeg elsker å spille her, så det fint. Tja, vel litt folkemord I bildet? Det det? Jeg sikker på det? Ja, det kanskje det, men det ikke noe som aktivt blir nevnt når jeg... Liksom, det står ingenting her om at det det som skjer. Nei, litt. På promote culture. Det jo ikke det som står, det står bare... Men det har jeg også, det passer bra. Hva det du driver med egentlig? Erobrer Vesteuropa og setter folk I fengsel? Jeg har prøvd å erobre Vesteuropa I hvert fall. Men jeg har mistet litt også da. Han Frisia-fyren har jo blitt uavhengig, og Bavaria-fyren har også blitt uavhengig, men du ser at det, de har noen link til oss. De var ikke uavhengige tidligere, så jeg mistet dem I en krig. De klarte å få kjempe sin uavhengighet. Ikke han I slekt med deg, ja? Jo, han I slekt med meg. Han det. Han jeg vet ikke, det står ikke, vi litt langt ute I da, så det, for det står ikke at vi... hvis det blir noe lenger ute I en tremenning, eller nei, hvis det blir lenger ute I en søskenbarn, så står jeg ikke hvordan vi I slekt. Ja, hvor USA? Men det var noe annet. Så kongen I det området er norsk, men området ikke del av Norge. Stemme. Området norsk styrt av en nordmann, ikke sant? Vi ser her. Området der... styrt av kongen av Bohemia. Kongen av Bohemia norsk. Kong Sindre Håvarsson heter han. Og han som styrer her, som dere også har norsk kultur. Selv om han uavhengig da, men han også norsk. King Karl, det var rar av. Kolbeinsson. Så det det som har skjedd da. Hvor USA hen? Det ikke noe USA. USA ikke funnet opp ennå. Kartet går ikke noe lenger enn hit. Men det går ganske langt østover da. Det går helt til India. Nesten. Min erfaring at du utrolig dyktig med det politiske, men elendig på å ta vare på egen helse. Det også en del av dette spillet, right? Altså, jeg vet ikke. Jeg tar vare på egen helse. Synes det døvet tidlig, altså. Altså, jeg synes jo egentlig at mange av mine folk døver ganske sent, da. Altså, min forgjenger, da, skal vi se, hun lever jo ennå, faktisk. Mora min lever ennå. Hun 52. Han som styrt før, han Kjartan. Han ble 61. Han som styrt før der igjen. Over The Dry, den andre. Vart 87! Det en del drikking og horing på deg alltid, LUL. 87! I år 1000, noe. Det bra. Og han forderer igjen, vart 53, det ikke så verst. Han forderer igjen, vart 54, det ikke så verst heller. King Håvard Håvardsson av Norge, var det første... Det vart 64, var han den første han styrt, tror du? Blir en del drikking og horing på deg alltid. Ja, men du dør ikke av det, vet du. I hvert fall ikke siste. Kjønnssykdom har ikke funnet opp ennå, vet du. Her tror jeg vi har han som styrt først. Det var kong Håvard. Jeg ble faktisk svensk konge først, ser jeg. Men jeg, som du ser, så hadde jeg Viken og Vestlandet. Så jeg startet jo I Norge, da. Men jeg lurer på om jeg startet I Viken og var hertug av Viken. Og så klarte jeg å bli svensk konge. Og når jeg var ferdig med det, så
vart jag katolsk med kung Håvard den första Håvardsson och han vart norsk konge. Och då ser du att då hade jag både kung av Norge, Sverige och Finland och nej Danmark och Finland. Men det som skedde efterpå. Vad var det som skedde efterpå ja? Styrte han där tror du? Eller blev det styrt av någon annan? Är lite osäker på om det var han är styrt. Nå er jeg litt usikker. Samme av det. Ikke så viktig, men det forklarer i hvert fall hvorfor ikke jeg kongen av Norge noe mer. Eller dronning av Norge teknisk sett. Er jo en stressindikator. Ja da, men hun her ikke så stressa. Hun null stressa. Eller av 300 som full stressmodus, så jeg bare 30 stressa. Hvorfor det så mange som heter Sindre og Håvard, kan du gi navn til alle folk I spillet? Ja, jeg kan det. Eller jeg kan ikke gi navn til alle, men jeg kan gi navn til mine unger. Og det som da, at når Håvard og Sindre og sånn blir sånne kjente kongenavn, så begynner også... Heter ikke ofte konger det samme annen hver gang I Skandinavia? Ja, det skjer ofte det. Men det som at når du bruker et navn, når du bruker et navn og kaller det litt det samme om igjen, sånn Håvard den tredje, over den fjerde, over den femte, så begynner også computeren, og I hvert fall der de tilhører samme kultur, så begynner også computeren å ha Håvard som et alternativ som kan dukke opp som navn. Fordi det et populært kongenavn, ikke sant? Så da kan til og med plutselig dukke opp en kong Håvard av Finland eller Sverige, uavhengig om du faktisk har Finland eller Sverige. Så det litt artig. Zaporizjzja gigantisk da. Ja, Zaporizjzja her jo, jeg vet ikke om det faktisk har vært et kongedømme før, men det noe det nå I hvert fall. Det ble tatt gjennom en crusade som paven startet. Og vi vann. Og det som kult var at som belønning så var det en kis I mitt dynasti som fikk hele kongedømmet. Så han ikke under meg, men han en haugskott. Oh yeah. King var en merkelig navn da. King Statito. Han finsk da. Men artig lær. Det flere haugskotter som ikke norsk da. Her så har vi en I... Kongen av Tyskland som under meg jo Frankonian. Han tror at det fransk, men det ikke fransk. Det en tysk, en type tysk kultur som her på grensa til Frankrike. Og her det fransk kultur da, men ja. Så det. Husker vi kalte datteren din Osiris en gang, så dukket du plutselig noen opp I Spania eller et eller annet. Ja. Får du oversikt over mange som bor I de forskjellige landene? Nei, I det spillet her så det ikke så det egentlig ikke noe ting som heter befolkning direkte, så du vet ikke folketallet på ting. Men hvis jeg trykker meg på for eksempel Tønsberg, så kan jo på en måte, det noe som heter development da, som jo høyere development jo mer infrastruktur det, jo mer skatter og inntekter kan du få. Det kan jo på en måte, jo større sånn levis, altså herstyrke kan du få når du drar opp levis, jeg vet ikke hva det heter på norsk. Men sånn befolkningstal finnes ikke her da. Men på en måte så kan her en slags befolkningstal, en forenkling. Av befolkningstall. Så jo høyere det her, jo større befolkning det. Sånn, enkelt sett da. Så I Roskilde da, som hovedstaden, så det jo litt høyere development da. Nei, det det faen ikke. Det faktisk ganske mye mer development her da. For det mye større befolkning I England enn det I Skandinavia. Her det 17, ikke sant? Ja. 16, ja.
Du kan, det et eget kart for development. Du ser. Her. Her ser du, jo rødere det jo mindre development er det. Så du ser jo at det litt sånn, i øst og nord så det lite, og i nord. Men så, her og her så det litt mer. Da begynner det å bli gult. Nå kommer du ned til, nei, til Middelhavet, så det masse. Her det 41 development på en provins. I Roma, som noen av de største byene, så det 38, så det faktisk stør her da. Og så har du Byzans da, eller Konstantinopel, men jeg. Det 45, så det tror jeg den største, det største byen da. Den største development. Og så du får 14 i tax alene. Kongen, keiseren her. Keiseren av Byzans. Han tjener faktisk minus da, i måneden. Men bare av å eie det her, så får han 14. Det ganske mye til å være en provins. 14 i Texas. Hvis jeg luter området, tar og raider det, så kan jeg faktisk få ganske mye til penger bare å ta det, ta og raide dem. Men jeg tror ikke jeg kan raide noe, fordi jeg er ikke, vi, jeg er ikke viking lenger, jeg er katolsk, så ja. Men jeg har fortsatt vikingbåta, da. Ja, du ser bare 9 her da, så ganske hørt skille med mindre taxis. Ikke så mye utvinnings i Tønsberg, sier jeg. Litt som i nåtid, altså. Og jeg må huske nå. Nå har jeg ikke snakket støkt om Tønsberg. Da, da får du bank, vet du, av Tønsberg. Tønsberg er her, ja. Oslo er her, selv om det heter vel ikke Oslo på denne tida, men samme det da. Stanger, hva er det da? Stanger. Så er det Raumariki, det finnes vel kanskje. Og her er jo Ranariki. Og hva som hovedstad på denne tiden? Og så er altså akkurat i 1110 så lurer jeg på om det faktisk var Trondheim, enten Trondheim eller Bergen som, eller Bjørgvin eller hva faen heter det, er det Bergen når det blir her? Nei, her er Bjørgen det er han guden her som styrer det. Ser dere nei, det er jo feil, hvis jeg vent da, jeg må prøve å finne. Her ja! Ser dere, her er ynglingsslekta. Ynglingsslekta, vet dere hvem var? Det er slekta til Harald Hårfagre, det. De finnes denne, men de har ikke fått noen kongetitel. Tror ikke jeg? Eller har de det? Jo, bedre! Steik i den etterkommende Harald Hårfagre som er kongen av Sverige. Og Sverige er digert! Ho, så her! Sverige er digert. Så jeg er litt redd for dem da. De er lojale mot meg, veldig lojale, og det er bra. Men jeg er litt redd for dem, for de plutselig så, ja. Men ja, hovedstaden tror jeg var politisk, nei, politisk korrekt. Historisk korrekt, så var det vel Bergen som var hovedstad på denne tida. Kanskje Norge. Nei, kanskje Trondheim, jeg er litt usikker. Eller Nidaros da. I hvert fall han nåværende, han som styrer nå. Ja. Jeg tror litt av grunnen til at svenske, altså en del av Norge er under, eller ikke under Sverige, men en del av Sverige. Det tror jeg er litt på grunn av at jeg hadde en gang det området her. Jeg startet her. Så ble jeg svensk konge. Og da ble jeg litt fucka opp her, da, ikke sant? Jeg ble svensk konge og så norsk konge etterpå. Så, ja. Fortsatt så er det litt rot etter at jeg var styrt her, da. Men jeg er ikke så nøye på det. Det blir alltid litt rot med grensene. Stangir er vel stange? Ja, det kan jeg.
Kan, nej, på dette spillet, ja, det kan ikke velge hovedstad selv. Oslo blitt svensk. Ja, Oslo svensk. Det vil si, det under svenske kongedømme. Men kongen av Sverige norsk. Og kulturen norsk, så... Ikke så... Det har ikke noe å si. Jeg kan jo bare gjøre om titelen, da. Kan jo bare skrive... sånn. Også Norge. Så... Norge. Også Norge. Og så kan vi gjøre om våpenskjoldet til at det ser ut som det norske våpenskjoldet, bare at den blå, da. Adjust existing design. Skal vi se om vi klarer å finne ut av det her, da. Hvis vi... hvordan skal vi fjerne delete? Jeg vil fjerne. Jeg vil bare ha ett emblem. Animal. Kan vi finne... Pass deg nå. Blir det ikke veldig opprør blant folk om du endrer på flagget deres? Ida, flagget ble endret nok som det. Der har vi noe som ligner på det norske flagget, ikke da? Er vi sånn? Vi har fortsatt tre sånne. Jeg har lyst på en, jeg. Det går så bra, så Jon ikke begynner å være så bekymret, vet du. Det går så bra, så. Men hvordan får jeg bare en? Jeg vil bare ha en. Edit. Å, der ja. Hvis vi... Hvordan skal vi fjerne det da? Nei, vi orsker ikke å fikle så mye med det her, det er ikke svart. Så. Vi bare gjør sånn, nå har det blitt litt mer norsk. Sånn. Da ble det litt bedre, ikke sant? Norge! Også Norge. Ja. Hva kaller det for Same-Norge da? Sånn, så da er det mye finere emblem, minne om det norske emblemet. Og det er det. Ja. Hvordan land er Kitka? Kitka? Hvor så du det? Kitka? Kjenner du Kitka? Men er fortsatt Norge delt opp i flere småstater, eller er hele Norge samlet i et rike? Ok. Her har du hvordan riket er på en måte splittet opp under det skandinaviske keiserdømmet, som er det her. Det er det jeg styrer. Jeg er keiserinne av det var artig. Jeg er keiserinne av Skandinavia. Så, nei, Norge, hele området her er forent under keiserdømmet. Men under keiserdømmet, så er jo det fortsatt, har vi fortsatt konga. Så kongen av Norge, kongen av Sverige er under mitt keiserdømme. Og vi har ganske mange kongedømmer under oss, tror jeg. Skal vi se her da? Vi kan finne ut av det. Jeg har til sammen 37 vasaller. Da skal vi se her. Kongen av Tyskland er under meg. Kongen av Bohemia er under meg. Kongen av Sverige er under meg. Kan du gå ut igjen og ta etter rank? Der, ja. Kongen av Lappland er under meg. Kongen av Norge er under meg. Kongen av Ungarn er under meg. Ja, det var det. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kongedømmer. Hvor mange barn har du denne gangen da? Husker at det fort kunne bli en hel skokk tidligere. Jo, men husk på at jeg er katolikk nå, så da blir det litt vanskeligere å få mange barn. For da er du begrenset til bare, ja, det vil si, enkelt sagt, det er monogami. Strengt monogamisk religion er under nå.
Men hvis du norrøn, så har du jo lov til fire... Ja, tre stykker i hvert fall. Tre koner. Eller en kone, kanskje. Så det tre konkubiner. Jeg litt usikker hvordan det var. Så da det han som Så da blir det litt begrenset, da, vet du, når det... Når det Samtidig så jeg også dame, da. Så... Det liksom begrenset hvor mange unger man kan få med en person som... produsere det, for å si det sånn. Men det litt annerledes hvis du kar. Så, ja. Men det gikk jeg nå. Skal vi se hvem som arving. Det prins Håvard, ja, som arving. Han litt smart, ass. Men jeg egentlig mer fan av kong Ulrik. Jeg vet ikke hvorfor han ble kalt Ulrik. Jeg tror faktisk jeg ikke fikk lov til å bestemme hva han het. Jeg litt usikker på hvorfor. Men i hvert fall, jeg liker han bedre, fordi han har to veldig bra traits. Han intelligent. Så en heil som gjør at han litt sånn, han god helse. Mens den Håvard, han quick, som betyr at han ja, litt smart. Litt smartere enn gjennomsnittet, men ikke så smart som broren, som tre ganger så smart. Og så en litt mer bedre helse. Men, men, sånn det. Sånn det. Men Kitika, hvor det står han da? Det må vi prøve å finne, Kitika. Jeg har spilt i... Hvor lenge har jeg spilt nå? Spilt i... Ja, tre kvarter og har ikke startet. Trykket på play en gang. Men det er like så greit for at jeg har ting jeg må gjøre for å forhindre at det blir mer opprør. Men jeg liker jo å forklare ting. Null problem. Jeg kan forklare hele tiden. Ofte når jeg slutter, når jeg liksom har bestemt for at nå skal jeg slutte å spille av. Og legge meg. Etter å kanskje ha spilt i 6 timer. I stedet for at jeg går og legger meg, så begynner jeg, så stopper jeg tiden, og så begynner jeg bare å se på kartet. Så hvem er det som styrer kort? Hvordan har det ting utviklet seg? Oi, hvordan dynastiet er det der? Oi, hvordan ser stamtreet ut på det dynastiet? Oi, så må jeg se på det. Altså, hvordan er det mye slekt med hverandre? Så går det nå et par timer til, da. Ja. Vart liv. Så det ganske stort stamtre her, da, som du ser. Der har vi han som startet alt. Kong Håvardsson Norge. Eller det var vel en dude før her, var ikke det da? Nei, men problemet når jeg slår opp det her og det blir et stort stamtre, noen ganger så blir det så mye han må slå opp i at spillet klikker. Så jeg litt sånn spent hver gang jeg slår opp stamtre. Hvis det veldig ganske kraftig stamtre, og i hvert fall hvis du har hatt mange unger, så blir det ganske... Ja, det blir ganske voldsomt. Oi, hva i all verden som har skjedd her, så? Alba har tatt en del av Frankrike, hvordan har jeg klart det? Interessant. Hvordan i all verden har han klart å ta, eller... Ja. Oi! Han som styrer over det området, han styrer jo over egentlig alt, men han er også Gaelic, så det forklarer litt. Dumt spørsmål. Men de stamtrærne, er de basert på biologi eller best guess? Jeg skjønner ikke spørsmålet. Det er biologi? Best guess, hva du mener da? Altså, om de faktisk, om det er faktisk, om det er bastarda eller ikke? Altså, teknisk sett så kan jo noen være best guess. Altså, hvis det er ukjent mor eller far, det er veldig sjelden at det er ukjent mor eller far. Og noen ganger så kan det jo være at man er en bastardsønn, men ingen vet det. Da kan jo hende at, mora vet jo hvem det er. Så det går ikke an at det er ukjent mor når jeg tenker meg om. Men... Det er vel umulig, egentlig. men ukjent far, i hvert fall, det går jo an at det er. Men hvis... Men det er jo... Du har jo to barn, hvorav ingen er med din ektefelle. Kommer det da med på slektstreet?
det gjør det. Skal vi se om det stemmer det. Eller stemmer det? Skal vi se. Nei. Men det jo han som faren. Og hva med folk som sin egen bestefar? Du så, det jo han som ektefelle. det jo faren som han. Så det jo ikke noe problem. Ikke noe problem her. Og sin egen bestefar, jeg vet ikke om det faktisk går an. Det i hvert fall ikke et problem. Livet går videre, selv om det din egen bestefar. Det et motto jeg lever for. Skjønner, så ektefellen blir far, mor uansett. Interessant. Ja, altså det blir det jo, men selvfølgelig kan jo hende. Siden jeg styrer ho, så vet jeg jo om jeg har rota med noen andre. Og at det kanskje kan være den personens sønn. Men jeg har jo valget om jeg skal fortelle, røpe det, eller om jeg skal bare holde det hemmelig, ikke sant? Men det kan jo bli oppdaget. Men her så har det, tror jeg ikke det har skjedd noe, men jeg tror mora mi, når jeg har styrt mora hennes, som er hun der, så var det vel jeg som... Jo, det var Helena selv jeg stemmer det. Disputed heritage. Credible rumor surrounding Helenas heritage. Many say that her father is someone else. Ikke sant? Det er ikke funnet noe bevis, men det er rykta da om at den som er... den som man tror er faren, egentlig ikke er faren. Og så kan det jo bli oppdaget også, da, og da står det den hvem som faktisk er faren, ikke sant? Og da står det på stamtre. Men når det er ukjent, så... Og jeg tror når jeg styrte hun der, sånn at vi fikk den statusen der, så valgte jeg å holde det hemmelig, og det er den hemmeligheten. Men det er jo sant. Det var han som du møtte i skyggen av borgen, eller hva de så fint skrev. Ja, det var noe sånt. Var ikke du som laget en sånn klipp der for jeg må være vannet, var ikke noe sånt. Jeg tror det var han som var faren. Men det ble oppdaget, og du ble fornikator. Klipp er laget. Ble det det? Ja, ble det. Skal vi se. Ja, ok. Men jeg tror det var søstra. Du ser at søstre er det samme. Eller, nei, vent. Hvis det har vært oppdaget, så har jo ikke... Jeg er litt usikker her nå om det har vært oppdaget. Altså, det ble kanskje oppdaget av noen. Men de var villige til å holde på hemmeligheter mot at de fikk en sånn... hva det heter? Mot at de fikk en... hva det heter da? Hook, ja. Mot at de fikk en hook mot meg. En hook gjør jo at de har... leverage mot meg, som gjør at de kan få fordeler, da. Så jeg tror det var sånn at ja, det var noen som oppdaget det, men de røpet det ikke videre til resten av verden siden de da kunne få en hook. Og det tror jeg førte til at det var en eller annen konge her som fikk gjøre om på kontrakten sin, som gjorde at han fikk noen større fordeler. Kanskje han fikk noen skattefradrag, eller noe sånt. Jeg husker ikke helt. Slapp å betale skatt til tronen. Jeg tror det var noe sånt. Sånn var det, jeg tror det. Så det er veldig mye som kan gjøre rart som kan skje i spillet, vet du. Ordi. Og nå kommer Oda snart. Så jeg møter meg om 5 minutter, så om 5 minutter kommer jeg til å plinge på her, så da må jeg bare ta inn varene, og så... Så putter jeg i kjøleskapet, og så begynner vi på igjen. Men jeg ser at... mora mi
har blitt infirm. Betyr jo at du snart dør, kanskje. Men hun strong samtidig, altså hun har bra helse til tross for. Du har noen modifikasjoner som gjør at hun... Ja, lever sikkert en stund til. Det er litt rart at hun får fornicator status hvis hemmeligheten fortsatt er... Jeg tror kanskje... Jeg tror ikke fornicator ikke for det hun fikk en bastardunge som ble røpet av, men det at hun var utro ble oppdaget og spredt blant befolkningen, men ikke det at hun fikk, noen bastardunge. Ikke helt. Ikke helt. Ok, skal vi prøve å... sette i gang spillet, faktisk spillet da. Hvis ikke noen har noen spørsmål som de vil stille, det er bare å spørre. Jo mer dere lærer og får lyst til å spille det her, jo mer glad blir jeg. For dette er et deilig spill. Oi, der kom han som bestilt. Skvett hver gang. Et spill for en historiker.
Alright. Da fikk jeg mat etter litt om og men. Skal vi se. Har det kommet noe? Før jeg ser det pang-pang her. Bulgaria. Bulgaria. Hvem det? I don't care. Et spill for en historiker. Det her, ja. Oho. Bare for historikere, men historieentusiaster også. Du lærer mye historie gjennom det spillet her. Men planen min var jo nå at jeg så at det var et opprør som er i ferd med å skje. Det er det gjengen her har lyst til å bli uavhengig. Det kan vi ta noe av. Men det blir en veldig... Det jeg har lyst til å gjøre, det er å forhindre at han kan gjøre opprør, King Sindre Håvardsson. Det jeg kan gjøre da, er å prøve å gifte meg med hans 4 år gamle sønn, som også heter Sindre. Nei, vent litt, det heter ikke. Harfinn med det. Herregud, for noe merkelig navn. Er du norsk, og så har du et sånt navn? Hordirger! Nei, ja. Så selv om hun her er 27 år, da, så skal gifte seg med 2 år gammel gutt. Ja. Hva gjør man ikke for fred i in the realm, liksom? Da må jeg, skille meg med han der først, da. Det går paven med på, for han er egentlig bare en pingle. Sånn i statusmessig, fordi han er jo ingen titler eller noe. En av skuddet hadde gifta meg med, at nå har helvete så god stats! Genius! Hei, hopp! Genius! Hei, hei! Velkommen til stream, utoveren! Så, ja, da blir det enkelt å skille oss fra han. Så prøver vi å gifte oss med en liten drittunge fra Bohemia i stedet. Paven går med på det. Ja. Sorry, Kiss. Du er den egentlig the love of my life, for du er så jævla smart. Og du lager bra unger. Men nå må jeg ha... Liten lunsjpause streamkikings i kveld. Men nå må jeg ha en god allianse, sånn at det ikke blir opprør her. Det er satt pris på at du vil se på meg i lunsjen. Det liker jeg. Skal vi se. Sånn. Skal vi se da. Yes, paven har gått med på at vi skilles. Så da skal vi se. Aksepterer du at jeg gifter, eller... Ikke gifte meg. Hva heter det? Når du, før du gifter deg, så blir du... Hva heter det da? Betrothed på engelsk, og hva er det på norsk? Jeg vet jo det. Hva heter det da? Jo, forlove etter det. At jeg skal forlove meg med... Sønnen til prins Sindre. Selv om det er jækla aldersforskjell, så håper han går med på det. Og det gjør han. Han har nesten ikke noe valg. Det er en liten sjanse for inbreeding. Fordi vi er ganske nære slektinger. Skal vi se, han er... Åja, men han er lenger ut enn tremenning, da. Eller... Han er tremenning eller mer, så da er jo han her egentlig en... halv-fyr-menning, så da går det jo bra. Men uansett, han går mer på det. Han er nesten tvunget til det, for han er jo min undersått. Så det er vanskelig for han å si nei til det her. Og da skaper vi en intern allianse som gjør at han da kan ikke gjøre opprør mot meg. Han kan ikke. Hva slags imperieplaner står på blokka i kveld da? Å holde det sammen. Forhindre at dere fraksjonene her starter og går til krig mot meg. For jeg har allerede i krig med en annen fraksjon, Liberty Faction. Kan du gjøre den matrilinjær også? Ja da, men i denne sammenhengen så har det ikke noe å si.
Fordi begge fra samme dynasti, så det har ikke en praktisk betydning. Begge haugskott. Men, men hvis det har vært et annet dynasti, så burde jeg ha trykket her. Og vi har, i hvert fall hvis han her har vært litt gamlere, for da har vi jo fått, hvis vi ikke har gjort det, så har vi jo fått unga I hans dynasti. Det blir jo gærlig. Jeg ville ha det I mitt dynasti. Men nå jo begge fra mitt dynasti, så da har jeg ikke noe å si. Men hva skulle jeg si? Det, jeg kommer så sikkert til å ikke være avbryt, kanskje. Forlovelsen etter kvart, da. Fordi, altså, hun, det blir jo, hva, det blir nesten 40 før hun der klarer å komme I puberteten, liksom, så det, nei. Så det går ikke. Det blir jo mer unga, men vi tronen ganske sikre, da. Vi har to sønner, det får hold. Og tronen, vi sier, tronen sikre, altså. Om en døde, så går det hardt å si. Ok, men da gjør vi sånn. Da forhindrer vi at det blir, I hvert fall foreløpig, et nytt opprør mot noen idioter som har lyst til å bli uavhengig. Med noen idioter, mener jeg, som har lyst til å bli uavhengig. Der. Sånn, da vi... Ja, ja, Helena kan sikkert lære Raffe noen triks. ja. Interessant at alle I slekt, I slekt med hverandre. Ja. Blir som Habesburg-slekten dette med andre ord. Ble mange morsomme utslag I den gjengen etter hvert. Mm, stemmer det. Men nå jo... Skal vi se da, hva som Hva det som... Hvordan de I slekta? Skal vi se her, hans bestefar... Håvard den andre Drai of Skandinavia. Det også min bestefar. Nei, det det ikke. Det tippoldefaren. Så hvis... Hvordan blir det da? Hans... Ja, ok, det blir rett det. Vi har felles tippoldefar. Så da blir vi firmenning. Eller tremenning? Blir tre... Alle I Europa I slekt med alle som ledde for 1000 år siden. Ja, det kan gå til inn, ja. Her dere fetter og kusine tredje generasjon forkjøvet. Hva du mener nå? Jeg tror ikke vi fetter og kusine... Vi firmenninger, ja. Firemenning, da. Ja, vi firmenninger. Og det jo innenfor. Jeg vil jo nesten si tremenninger innenfor og jeg også. Sånn, men det på kanten, det på kanten. Det på kanten, ja. Men firmenning, det går helt fint. Det går så fint. Å, herregud! Men firmenninger I flere generasjoner. Ja. Habsburgerne, de var jo... søskenbarn I mange som gifta seg med I mange generasjoner, så det har vært mye tull, ja. Det mange jeg kan blande med, ja. Ja, men da forhindrer vi I hvert fall at det ble opprør. Det bra. Så da kan vi gjøre oss ferdig med den krigen vi allerede var I. Og vi holdt på å miste... Hvor egentlig herren min? Dere hele herren min? Ja, det det. Nei, tremenning ok. Noe av dem selv. Har noe av dem selv. Ja, jeg har tremenning. Jeg har ikke gifta meg med en tremenning. Det var mer akseptert I gamle dager det da. Da giftet jo søsken og søskenbarn, ja. Ja, kong Olav Vesdr. Og gift var jo gift med sin kusine, og det var jo ikke mer enn 60 år siden eller noe. Ja. Nei, det, altså,
Å gifte seg med søskenbarnet sitt jo lov I Norge, tror jeg. Det jo enkelte land hvor det faktisk ikke lov. By law, liksom. Det lurer jo for langvage. Ruling the multicultural empire of Scandinavia comes with its own set of challenges for the subjects often feel aligned with the they cannot speak their native tongue in court, breeding resentment. My stepfather, King Magnhard, suggests that I could significantly improve relations with my Franconian subjects by learning to speak their language alongside my own. Ja, hvorfor ikke? Lære oss tysk. Så gærlig det. Time to hit the books. Why bother? Norwegian is clearly superior. Jeg har litt lyst til å lære meg fransk. Nei, tysk mener jeg. Det sikkert at jeg får det til, ser jeg. Men vi prøver. Jeg vil heller, I stedet for å være så jækla stolt med nordmann, så det greit å prøve å skape litt stabilitet gjennom å ha... Kan ikke innavn både slå ut med både vanskapninger, men det kan også bli veldig perfekte avkom. Mener å ha hørt om det. Ja. Perfekte, ja. Det? Jeg har aldri hørt om innavl. Altså, noe positivt som har skjedd gjennom noen mutasjon som på grunn av innavel. Men det kan finne kanskje det. Serbo-Croatian language. Serbo-Kroatisk. Det en del hybridkulturer som har dukket opp. Jeg har også hørt det kan tvinge evolusjonen frem et par hakk eller tilbake. Heller tilbake, tror jeg. Ok, så jeg har lært. Nå lærte jeg the high German language. Men var ikke Franconian man skulle lære meg det? Nei, men jeg har lært meg high German. Høytysk, altså. Skal ha sagt at I noen tilfeller fra hjemplassen min, så slo det heller dårlig ut da. Jeg har egentlig aldri hørt om noe positivt med at man har vært det, har blitt rammet av noen genetiske mutasjoner resultert av innavel. Jeg har aldri hørt noen positiv mutasjon fra det. det var artig som superhelt at man har blitt mutert på grunn av innavel. Jeg min egen bestefar, så derfor så jeg superkraft da. Det var en bra origin story for en superhelt. Hvorfor har jeg ingen tenkt på det? Jeg trenger noe radioaktivitet, vet du. Innavel. Ja, det bra. Noen som prøver å tulle med meg. Ja, altså jeg har en fireåring som mann, og så kan jeg liksom bare... Prøv meg på litt andre folk, men det jo en Karolinger-dynasti også, som det kanskje det mest berømte dynastiet her. Franco-Franconian-kultur. Det var litt artig. Fransk og Franconian. Det var artig. Nei, jeg tror ikke jeg feil noe. Faen, kanskje jeg gjorde det. Franco-Franconian. Hvor det de har Franco-Franconian-kultur da, eller det? Ja, her det det! Eller det Franco-Franconian-kultur? Franco! Han bodde jo her, Franco. Ja, hvordan går det med... Hæ? Fail to create a singer. Again, fail to create a save. This is maybe due to not enough space. Indeed. Wow! Bare en lite disk-spas. Jeg må avbryte og se om jeg har en lite disk-spas. Shit.
Shit, jeg tror faktisk jeg har lite diskspas. Nå. Så får jeg mer spas! Jeg må slette noen episoder her. Seriøst, jeg har aldri hatt det problemet. Jeg håper ikke... Blir det problem med streamen nå? Nei. Jeg har god tom for diskspas. Jeg ønsker meg en ny harddisk til jul. Kanskje jeg skal skrive det. Sånn 1 million bits blir ny harddisk. Nei, kanskje ikke. Jeg skal slette her. Sånn. Spørsmålet er om det savegamen legger det på C-disken eller på X-disken. Faen, altså. Men hvis jeg lager det nå, da... Eller... Forhåpentligvis så er jeg ute og saven igjen snart, og så får vi se. Da vi se. Jeg mistet Vestfold. Hvorfor mistet jeg Vestfold? Og Helgum? Hvorfor mistet jeg Helgum? Hvem har mistet Helgum? Vai? Jeg kan gjøre pave noen peng. Give me money peng. Nei, men noen pave. Ok, la oss... Ok, en empty throne, my courtier Bjørk has insisted on seeing me, eventuelt. Jeg vet ikke hva jeg er. Men jeg synes det er en president som har begynt langt... Er du blitt katolikk? Ja, jeg er katolikk. Vi hadde trøtt på spørsmålet. Absence for basken. Her kort kan funksjonen without an empress in attendance. My long absence from the royal court. Has left it little less and without purpose. My courtiers are increasingly comparing the circumstances to the prestigious court like Byzantine one. It's time for me to pay royal court a visit. You will enter the royal court. What do you mean? Royal court til Byzantium Empire? Ja, hvorfor ikke? Vi ferd til Byzantium? Nei, var det ikke det? Eller inviterte vi folk til Byzantium? Lord staying there, welcome. My court has been denowned for its luxurious level of hospitality and offer and guest of the new useful. On this occasion, I will get the ready guests at court. Please put this to be clear. On search hanging in this room, who has been here for some time as a guest of Emperor Kuzmin of Byzance. He seemed to have eaten enough for 12. The man is eating me out of house at home, so something must be done. Oi, hva er det som foregår her egentlig? Hvorfor er ikke folk på jobb? Hva du mener med at folk ikke er på jobb? Folk er på jobb. Neida, vi må gjøre han glad. Han kan få lov til å ete så mye. Han. Her er liksom meg da, vet du. Så her er The Gallant Knight. My vassal, Duke av borti der. As excelled during her... Our recent battle in my court, as Bussin would excel in the court. With all the praises running down on him, it's made clear that I am expected to offer reward. Him in some manner, officially reward him in some manner. I will speak well of him.
Is this new lord of county of... Nei, jeg har ikke lyst til å gi henne noen land. Jeg har ikke lyst til å gi henne noen peng, eller faen da. Nei, drit I det. Faen. Jeg har ikke råd til det her. Ok, men det jeg har råd. Faen, the game failed to create save again. This may be due to not enough space disk space. Field permission issue, antivirus... Hva gærlig nå da, det... Spillet ville jo faen ikke lagre. Det jo et problem. Men noe annet kan slitte. Jeg kan slette, da. Jeg må slette noe som legger på C-disken. Sorry, folkens. Det litt dårlig stream det her, men... det litt teit hvis ikke jeg får til å lage det. Så du på C-disken, eller hva du på det? Du på X. Der har jeg jo plass. Ja, da. Du på C-disken. Du også på X. Du kan dele skjerm med seerne. Også får seerne bestemme hva du skal slette. ja, men det var for... Det jeg tror C-disken full. Jeg har en X-disk, men så jeg prøver å slette noe på Steam her, men alt som... som jeg har funnet forløpig, som jeg har lastet ned på Steam, på X-disken. Og der, det jo ikke der problemet ligger, det C-disken som full. Den jo dritings. Ja, fordi Crusader Kings legger på C-disken, så jeg må finne et annet spill som også ligger på C-disken. Fall Guys legger på C-disken, men har jeg lyst til å slette Fall Guys? Nei. Hva med Valheim? Spiller jo det så sjelden. Det på C-disken? Det også på C-disken. Det var ikke så stort, da. Getting over it. Det på C-disken? På X. Metal Gear, det på C-disken? Spiller jo ikke så mye. Men det på X, det var faen 30 gigabyte. Helvete. Outer Wilds. Jeg har ikke så slett det her, da. Nei. The Long Dark, kanskje jeg skal slette det, og så spiller jeg det en annen gang. Jeg spiller jo ikke lenger. Det på C-disken? Det på XD også? Faen, da. Hva det som egentlig tar så mye plass på C-disken, da? Det Red Dead Redemption, kanskje? Det jo gigantisk. Det sikkert Red Dead Redemption, og det over 100 gigabyte. Og Davins! Var det skummelt, ja. Takk for 20 bits. Nei, jeg må kanskje slette Long Dark, da. Det var på C-disken, vet du det? Eller sa jeg at det var på X-disken? Faen, det på X-disken. Valheim var på C-disken. Vet du det? Det var bare 1 gig, da. Hva i all verden som tar så... Det, ja, er det... Halo, det på... Slette Long Dark? Ja. Jeg spiller jo ikke så mye, så kan jeg nå installere det igjen hvis jeg skal spille igjen. Den passet fantastisk dårlig. Nei, jeg slette Golf with Friends, ja. Det 4 gig, og det spiller jeg aldri spiller, og det på C-disken skjer. Eller jeg spiller det med venner, men jeg har ikke noen venner som spiller, så da blir det ikke så mye golf. Skal vi se... Så er vi slettet igjen da. Egenskap... Nei. Faen, hva gikk? Jo, der avinstaller. Sånn. Da har jeg 4 GB plass. Og det, nå skal du... Nå skal du vel lagre. Ikke sant? Mens jeg husker på det, så skal vi ta og raise resten av herren.
litt overskudd her. Så, vart ikke så slett av long dark likevel. Så da vart vi fornøyd. Der og angripe Hamburg så sender vi da hit faen stekk da man jeg la tida gå litt fort der nei du escapa ja men du lojal mot meg selv som så greit Take the rebels. Ja på. Det noen andre reaksjoner som helt på skjer da? Vi kan jo gjøre han litt gladere I meg da. Så går det helt bra. Faen har opprørene henger på går bananas. Okay. Sånn. Samle troppene. Så før vi mister all sånn... Sears North. Uff og huff og puff. Da må jeg tilbake til dagens stunt. Dere får fortsette med å kose dere med å ta over verden. Så snakkes vi plutselig. Ja, det greit, vet du. Når det gjelder kriging Knut. Nei, Knut, ja. Anders. Så ser du her. Når jeg satt sånn at det blir en kamp her, ikke sant? Så ser du her et estimat om hvor bra det kommer til å gå, ikke sant? Så det må du passe på å følge deg, ikke sant? Det står her at you probably will win. Grunnen til det fordi at de har lav supply. De har... Har de higher quality, men hvorfor? More men at arms. Den bedre commander, men det som viktig her at jeg har mye mer soldater. Det kommer til å knuse dem. Og med hjelp fra Portugal her, så ble jeg bra. Så jeg heller den beste generalen. Heller den beste generalen. Han hater meg, men det ikke sikkert. Så jeg tror ikke jeg hemmer han fra å kjenne. You don't have a chance. You don't have a chance. Det Grand sitter i Hamburg. Okay, det byen Hamburg som leder døra. Ashes. Ok. Her det noen sånne tullgreier som helt på å bli ødelagt. Jeg har ikke betalt noe ekstra for å bevare den her artefakten der og drit I. Så. Ok, nå var det en eller annen fyr I hoffet mitt som død. Så da kan... Skal vi sette han her? Han jo litt opprørsk. Sett han her som en sånn... Kongen av Lappland, som min marsjal. Da blir han bra. Ok. Han ikke den beste kvalifiserte, men jeg trenger hans lojalitet. Har du noen andre spørsmål, Anders? Det vann vi! Så nå kommer stem automatisk her. Alle som har blitt med I krigen, blitt med, kommer til å havne I fengselen mitt.
får ikke jeg til å... Sånn, inkludert han hamburg-duden. Men nå det et nytt opprør som kanskje skjer her. Indian Independence fuckings faction. Sorry, jeg plager språket. Det bare aldri slutt på folk som blir sur på meg. Bare fordi jeg dame, så er det så mye vanskeligere å få styr på mannfolkene. Hvordan skal du samle folket bak deg? Nei, det som skjer... Og nå ser jeg at det... Nei! Hva i verden som har skjedd her? Jeg mistet hele Tyskland! På grunn av all sånn teit arvefølgelov. Det som jeg tror skjedde nå, det var at... hvordan skal jeg forklare det? Her også du som har brukt timesvis på å lære deg tysk. ja, og nå har jeg ingen tyskere i riket mitt lenger. Nei, fordi det som jeg tror skjedde var at... Han som var... Det her jo faren min, tror jeg. Ja, nei. Nei. Hvem det her? Var herre som var faren min? Ja? Nei. Noi. Faen, hvem du? The Gali King, hva vil det si? Hvordan kaller man det? Det har ikke jeg sett før. Knus Baltic Land, og så får du til å lage soldater for å krige, må du ikke ha masse penger for det. Jo da. Du må ha masse penger for det. Og så får du mer... du får en viss prosentandel av dine vasallas her da, på en måte. Utifra sånn som kontrakten her for eksempel fungerer. Hans kontrakt, han forresten i fengsel. Så er det sånn at han har faktisk feudal levis er på normal, det vil si at 25% av hans levis, som da utgjør 288 soldater, eller bondesoldater, jeg vet ikke, de blir en del av min her. Når du legger sammen alle mine vasaller, så blir det så mange. Så mange, egentlig. Mens de her, det er sånne spesialstyrker som er direkte under meg, som på en måte er... Jeg skal kalle dem knights og yrkessoldater. Ja. Knekta og knukter og knekter og knukker noe. Men det som jeg trodde... Jeg vet ikke helt hva som skjedde her. Er det et valgkongedømme? Ja, det er Skandinavien elektiv. Det som jeg tror skjedde var at forgjengeren til The Baltic Empire død. Og så ble han... Så ble han som er konge av Tyskland valgt som keiser av The Baltic Empire. Og siden The Baltic Empire, altså... Keisertitel er en titel på samme rang som min, så blir de automatisk uavhengig. Det var dumt. Det var jævla dumt. Kan jeg gå til krig mot deg? Men ja, jeg kan. Jeg kan gå til krig mot sånn at Sindre får keisertronen, men da vil jo Sindre bli avhengig igjen. Det som er teit, det er jo at datteren hans igjen er jo faen meg
dronning av Hungary som under meg. Nei, vent litt, er det? Er det? Jo, Ungarn under meg, ikke det? Ja. Det vil da si at hvis... Nå er det jo et valgkongedømme, så det ikke direkt, betyr ikke direkte at hun kommer til å arve keisertittelen, fordi at valg keisertittelen er. Det er komplisert det da, vet du. Er det mulig å vinne tering uten å bruke en soldat? Kan strategisk giftemål og barneproduksjon med en plan som spenner seg over flere generasjoner? Ja, ja. Du kan gjennom strategisk giftemål, ja, og litt diplomati, så kan du arve trona uten å gå til krig. Det er litt artig. Men nå skjedde jo på en måte, det her på en måte mot meg, da. Det gikk utover meg, i hvert fall. Det som er så teit er at jeg har ikke noe claim på det jeg mistet. Fordi det skjedde på lovlig vis. Jeg mistet det på lovlig vis. Det var ikke noe krig eller noe sånt. Eller noe, ja. Så jeg har liksom ikke noe claim. Jeg kan kjempe en krig på vegne av. Det jeg kan gjøre. Han fyren der har jo claim på Tyskland. Han har også claim på The Baltic Empire. Problemet er jo at hvis han får det, så blir han jo uavhengig. Men hvis jeg tar det, sånn at han får kongetitten av Tyskland, så vil han jo bli under meg. Kanskje du kan se på det litt som sjakk? Taper du på vestre flanke, så fokuset på høyre flanke? Hvor er høyre og venstre flanke her, da? Ja. Uansett, han er jo en keiser av Pomerania som er der, og han er under meg. For hvis jeg går til krig på vegne av han, på vegne av han, der han krever kongedømme Germany, så vil hele Tyskland bli under meg igjen. Fordi en kongetitel er lavere enn en keisertitel. Da vil han bli under meg. Problemet er at jeg fortsatt... skal vi se. Han er også konge av Polen, så vi får jo ikke Polen tilbake. Eller det lille siden. Så alt det her vil jeg få tilbake, men ikke det her. Men jeg tror det lures deg egentlig, men spørsmålet er, har du mange allierte? Du er alliert med Sindre Håvardsson og Bohemia, men han er under meg, så han kan ikke hjelpe deg hvis jeg går til krig. Så er han også... alliert med kongen av Lotringa som er her, men det er under keiserdømmet hans igjen, så det har ikke praktisk betydning for hærstyrken. Så er han jo også alliert med sin egen datter, men hans datter er også under meg, som gjør at hun kan ikke gå imot meg når tror det i hvert fall. Komplisert, altså. Men jeg elsker det. Her er sånn... Forresten, her er... Her er jo sånn... Jeg går... Hva skal jeg si? Hvis dere har spilt WoW, så kjenner dere her igjen litt. Det er litt sånn egenskapstre her. Her får jeg Sway Skim Power bli økt med 30%. Diplomati-greia det her, da. Siden hun er utdannet diplomat, så er det her jeg har fokusert på å bli enda bedre på. Diplomati. Utdannet diplomat. Karismatikken er god, sier jeg etter. Ok. Men da. Nå har han en... Faen, hvor stor her du har! Shit, jeg vet ikke om jeg klarer å vinne hvis jeg erklærer krig. Men vi kan jo prøve, da. Vi kan jo prøve. Spørsmålet er, det noe... vi har mange i fengsel. Vi kan usurp title of Finland. Det var litt lite penger.
Lite på nå. Nei, vi må ta tilbake I hvert fall Tyskland, altså. Ja, skal vi til krig. Vi bare... Bare for artig, så selv om jeg sikkert ikke har gjort det her hvis jeg har spilt 100% seriøst, så... Så gjør vi det lel. Men jeg har jo en større her enn meg, da faen, altså. Det noen mulighet for å få noe med flere allierte? Hva så alliansen vi får med deg, og det Portugal-alliansen vi har med din? De jo ikke så pinglott der, portugiserne, de har jo bare 3000. Hva alliansen vi har med deg, da? Du alliert med han Kent-fyren, du, altså han... Det var jo egentlig rett og slett for å forhindre at han selv gjør opprør mot meg, så det var intern plan med det der, ja, ok. Han har 14.000, jeg har bare opp 12.000, men jeg kan få 15.000 gjennom alliansen med dem, men det jo langt unna. Kan du ikke bare sette barn på kongen deres, så blir ungen deres konge over begge land? Hva du mener med sette barn på kongen deres? Hva du mener? Jeg skjønner ikke innsetningen. Sette barn? Hvordan setter man barn? Det går ikke an å sette barn, gjør det. Kan ikke datteren din arve Tyskland, da? Det ikke et valgkongedømme, så ja, vær så. Nei, hun kan ikke. Min datter kan ikke det, fordi... Fordi hverken... Altså, jeg... Hverken min mor... Eller jeg har claim på Tyskland. Vi har ikke noe claim på Tyskland. Få en datter med tyskekongen. Du må la deg bli inseminert. Hva vil jeg si? Ja, du må få en datter med tyske kongen. Men kongen har allerede en datter som ja. Så blir jeg hos blir det nå. Ja, det datter som kommer til å arve Tyskland. Men vent litt. Det kan sia datteren hennes. Men den eksisterende datteren kan kanskje myrdes? Ja, men den eksisterende datteren, hvis hun arver Tyskland, og hun allerede under meg, og Tyskland en kongetittel, så vil jo Tyskland bli under meg igjen. Fordi hun allerede under meg. Og så lenge jeg ikke får noen keisertittel, så blir det ikke noe problem. For det jo keisertittelen som har fucka opp det tullet her. Fordi han var vel allerede keiser, og så arvet han kanskje Tyskland av faren som var under meg. Ja. Så enten kan jeg gå til krig og ta det med makt, eller så kan jeg bare vente til han døde og datteren tar over. Og da blir jeg under meg. Men da blir det en veldig mektig datter, da. I tillegg så kan hun plutselig få en sønn. Og da vil ikke datteren arve. Og da vil det bli... Nei, men hva skjer da? Jo, men da... Da vil hun fortsatt være uavhengig. Det er dumt hvis han får en sønn nå. For da vil Tyskland fortsatt være... Hvis når sønnen arver, så vil Tyskland fortsatt være under meg. Nei, ikke være under meg. Høres ut som en kjempeplan, med litt risiko. Ja, det risiko, fordi hvis han får en sønn, hvor gammel kone? Åh, han har en gammel kone som nesten død. Og det litt skummelt da, for da kan han få en ny kone som veldig ung, og da kan han få en sønn. Og det ikke bra hvis han får en sønn. Hvis datteren arver, så det bra. Men hvis han får en sønn, så det ikke bra. Så hva synes dere? Skal vi satse på at det går bra? Eller skal vi gå til krig?
mot en som sånn at en av mine undersåtter får den titelen. Hva tenker dere? Krig eller, eller tålmodighet? Hva vil dere se? Lett til å gå litt. Så nå vil de at de skal holde et hoff her. Så de skal bare holde et hoff her. Så det blir litt sånn pratende. Blablabla. Men har du ikke en ung dame I dynastiet ditt som kan steppe inn som kone for tyskerkongen ifall hans nåværende kone dør? Jeg har jo ingen datter. Jeg kan ikke ha en random... Jeg kan jo få, prøve å få han til å gifte seg bort med en alt for gammel dame da, hvis kona dør. Det sant. Sånn at det blir aldri noen flere unger. Det sant. Two of my vessels are pushing on another and joisting to reach my throne first. Count Albrecht bowed before me. My lady murder is wanton in the city streets throughout Emperor's Canada. It will be civilizing if we institute a ban in towns, on townspeople for bearing arms, at least within the city limits. King Sturla kicks him out of the way. Safety is each man learning to protect himself. Banning a carry of weapon will castrate the townspeople. Castrate the townspeople? Hvem skal vi holde med her da? Skal vi holde med The Count of Aquilia, som eller kongen av Norge? Eller we shall solve this safety debate with violence. We shall solve this safety debate with violence. Så de skal duellere. Enten går vi, tenker vi at kongen av Norge rett, eller så har vi han her counten rett, eller så kan vi be dem om å duellere mot hverandre. Vi gjør det. Det hørte jeg. King Sturald vins. Ja, men det bra. Da fikk han viljen sin, han kongen, norske kongen. Like hvordan spillet tvinger deg til å engasjere deg I ukjente mennesker, familie og sexliv. Ja, det det som så artig, vet du. Når du blander med politikk og familie og sexliv, og visker ut alle konsekvensene. Det bra, ass. Det bra, ass. Det deilig, ass. My counselor Duke Pandolf and my vassal King Sindre stands in front of me bickering as usual about the best policy for our country. What is the only way to make a country rich and powerful? States Pandolf. Hva Pandolf for noe? Pandolf Count of Kent. Ok. Det du som Pandolf, ja. Hvor sitter navnet ditt? Det jo Duke of Pandolf, ja. This time, however, they expect me to take position. Our people are proud warriors, not cowardly peasants. Så da vil Sindre bli sur på meg, og han count. Og han kjente fyren ikke. Only peace can bring us prosperity. Så da vil Sindre, kring Sindre bli glad I meg. Men ikke han kjente duden. Men det blir prosperity og mye taxes da, med mindre herstyrka I det... Hvor hen blir det da? Blir det over hele min realm, tror du? Vil vi ha større her, eller vil vi ha mer tax? Jeg vil heller ha mer tax, da. Så vi heller egentlig med Sindre, da. Tror jeg. Ja. Ok, så vi siste her. I recognize the next set of petitioners immediately. The Duke of Halstein of Maziva and Count Einar of Dullalup appear that are well known for their intense rivalry. Worryingly, they are not arguing with each other. My lord, being Duke Halstein, we have to tell you that men in our realm are intensely dissatisfied with our current tax regime. I found it to be unjustful extortion.
Ja vel, synes du det du? Halvstenen Einar acts as on one in this only indicator to me that the problem is serious. I'm sure if you look at it another way, så jeg kan ikke persuade dem, det 0%. Einar, I'm not your enemy. He is. Så skal jeg lure dem til å bli sur på hverandre. Perhaps you'll back that those words up with steel. You successfully intimidate Duke Helstiden and Einar. Ja, vi intimidate dem, for vi trenger taxes. Vi kan ikke lower taxes. Så vi intimidate dem. Ok. Hva var det vi sa? Var det krig, eller skal vi satse på fred? Dere bestemmer. Runestein. Jeg har ikke råd til det her. Holy sacrifice. Held vi på med det enda? Nei. Hva var det det sto? Hva var det det sto her? Host a lavish feast. Introduce a new faction at court. New, hæ? Hva det for noe? Introduce a new faction at court? Hva det? No court can claim to be stylish. Nei, ikke faction, det fashion! Nei, men jeg orsker ikke å bruke penger på fashion nå. Jeg har ikke råd til det. Kom igjen da, svar da! Bør ikke bruke så lang tid. Krig eller fred? Fred. Krig eller fred? Krig eller fred? Hva ber om her da? Hvem du? Jeg tar gjerne litt penger. Hvorfor ikke? I have studied the Norse language for many moons. I personally penned this... Så nå har du lært norsk du da, eller norrønt, eller hva det med? Noen russer? Ja. Artig det. Stemme for tålmodighet. Ok. Og langsiktig planlegging av tyskernes kjønnsliv. Tyske kongens kjønnsliv. Ja, ok. Så da... Da player vi the long game. Så tvert hun døve. Vi må sette en sånn... Går det an å sette en sånn... pin. Keep the character... Og pinning... Vi tar og keep track av henne sånn at vi har det her, sånn at vi merker når hun døver. Når hun døver, så prøver vi å gifte han her inn med en dame som over 40, sånn at sjansen for at det blir noe mye mer unga, blir lavere. Da har vi utspekulert. Hvem er det nå som kommer til å arve Baltic Empire? Det er kongen av Finland, som egentlig ikke er kongen av Finland, men Duchy of Anhalt I Tyskland. Ah, ja, ok. Hvor gammel er han da? Han kommer sikkert å dø før han er like gammel. Nei, vi får se. Ja, det bare still spørsmål angående hvordan det her fungerer. I love this game, and I know this game. Very, very good. And very much. King, jeg vil ikke at King av også Norge skal få mer makt. Jeg orsker ikke å lese. Såg ikke så viktig ut, så jeg orsker ikke å... Jeg har ikke lyst til å bruke penger på runestein eller noe sånt. Går det an å få tilbake det området der da? Kong Sindre har... Har jo claim på en provins, men ikke... Ikke noe mer. Det noen som har claim på Burgundy da. Som man kan hjelpe. Kong Sindre er det. Så vi kan ta tilbake Burgundy da. Men
da vil jo han som allerede har to kongetitler, vil jo da plutselig ha tre. Det litt skummelt. Men, når han døver, så vil jo alle tre kongedømmene bli splittet mellom hans fire sønner. Så da går det jo bra til slutt. Eller vil jo bli splittet. Finnes det en utgave av Crusader Kings, men med dagens statsoverhoder og lignende, så man kan styre Jeltsin eller Putin, Shaman Durgan, som foregår i nåtiden? Det finnes fordi det er et helt likt spill som det her som gjør det, dessverre. Det har ikke fungert ordentlig, for det her er jo en sånn feudalisme-simulator, og det er ikke så mye feudalisme i nåtida. Bittelitt, men ikke så mye. Så, nei, det er jo ikke det. Det finnes jo spill som foregår i nåtida. Det gjør det, men ikke et spill som ligner på det her. Skal vi ta Burgundy? Som er... Oi, han er allerede i krig med noen. Karlian claim on... Det er jo feudalisme, enda er det ikke. Banklån og så videre. Altså, at det er litt feudalisme enda? Ja, banklån, hva er det med saken her? I don't understand the connection. Så er du under meg? Du er under meg, ja. Okay. Så. Dette, altså. Kan ikke avslutte krigen der og saken? Defender. Ok. Demand artefakt. Alle har lyst på den artefakten der. Faen, jeg vil ha den selv. Selveste paven har lyst på det. Faen, jeg har ikke lyst til å gjøre paven sur. Men han er gammel, så han døver snart. Så jeg kan jo gjøre han sur, han døver snart. Kom igjen! Han har lyst å kjøpe seg fri. Hvorfor ikke? Ok, men da tar vi Burgundy. Trenger vi ikke å raise hele herren, men kan vi raise i hvert fall lokal her. Hele. Ok, men da prøver vi sånn, og så går vi til Krim Burgundy. Skal vi, eller når det er flere, skal vi lett han få... Han er jo ikke så mektig. Eller Duke. Han har også krav på det. Han er Duke. Han er litt mektig fra før, han ser jeg. En Count Håvard har også arverett på den tronen. Claim på den tronen. Og han har bare en liten county. Nedi der, nedi der. Han er Kong Sindres spymaster. Og Kong Sindres Master of Horse. Han er steril, men han liker fått unga. Tvillinga til og med, tror jeg. Ja, tvillinga. Så selv om du er steril, så kan du fortsatt få tvillinga. Så egentlig ikke så steril heller. Det står jo bare fertility minus 50%, altså det er jo ikke 100%. Muligens litt tvil om farskapet der. Godt poeng. Kanskje. Kanskje, kanskje. Det har hvertfall blitt oppdaget for ennå i et midt dynasti. Ja, nei, det har hvertfall blitt oppdaget, så vet noen aldri. Men når du starter et nytt game, da starter du vel med et lite område. Hvordan får du nok penger og soldater og undersorter til å starte og invadere andre land, da?
Du tar litt og litt. Men du må ikke begynne. Du bestemmer jo helt selv når du starter spillet. Du må ikke være et liten county. Du kan starte som keiseren av Byzans, hvis den finnes. Eller hva kalles det? Sultana av Amadin. Du kan starte som det hvis det keiserdømmet finnes. Men for å skaffe nok penger og innflytelse, så må du jo først og fremst skaffe deg claims på andre områder, sånn at du faktisk har en claim. Du kan ikke bare gå til krig uten grunn. Eller jo, du kan det. Men som katolikk så blir det vanskelig. Men som en norrøn viking, da blir det litt enklere. Det er litt andre spilleregler utifra hvilken kultur og hvilken religion du har. Men i alle fall så må du claim. Hva blir det på norsk da, claim? Ok, jeg prøver å forklare claim. Her har du titlene som mine titler. Ikke sant? Jeg er keiserinne av Skandinavia, som er min hovedtittel. Kravia. Jeg er også konge av Danmark, eller dronning av Danmark. Jeg er også hertug av Sjælland. Og så har jeg direkte kontroll på countyene her. Fyn, Skåne, Vestfalen, og så videre, og så videre. Claim er for eksempel det her. Claim er det du ikke har eie, men som du har claim på, som du har krav på. Ikke sant? For eksempel min mor mista keisertittelen sin, keiserinnetittelen sin. Så hun har ingen titler. Men hun har de gamle. Hun har claim på alt som hun tidligere hadde. Hun har krav på alt, så hun kan ta det tilbake hvis hun får det til. Men det er litt vanskelig da. Og jeg kan også krig på vengene for henne. Men siden hun er dame, så er det også litt vanskelig. Fordi er du dame, så har du svakere krav. Hvis det allerede er en mann på tronen som du krever. Men hvis den mannen kanskje er ekskommunikert fra paven. Eller kanskje det er en hedning. Da blir det mye enklere. Oi, moren din lever enda. Hvorfor er det ikke henne du styrer? Det er litt rart. Det. Fordi sånn var det jo før at du overtok aldri liksom. Ungene tok over aldri før foreldrene død. Men jeg tror det var sånn at når jeg mista alt, alle titler, i det gamle spillet så ble det da game over, tror jeg. Jeg er litt usikker. Men i Crusader Kings 3 så er de litt snillere. Mora tapt en krig, altså jeg tapt en krig. Som rett og slett en krig. Den krigen var mot mitt tyranni. De var så sur at de ville ha meg ned fra tronen samme faen. I en sånn type krig så er det da neste i arverekka som får titlene da. Og det var min datter. Oi, kom det med på stream? Mulig det gjorde det, jeg tror det gjorde det. Men det mulig det var uten lyd da. Jeg hadde lang tid uten lyd der. Så siden det var min førstefødte, som da arva fikk titlene, så ble det automatisk hun da. For jeg kan jo ikke være en person som ikke har noen titler. Det går ikke an. Så Så derfor så lever
så lever hun enda. Ja. Så sånn det. Og så lenge, jeg tror også så lenge det mitt dynasti, så går det der bra, ikke sant? Hvis datteren min, hvis av en eller annen grunn alle mine etterkommere har vært et annet dynasti enn Haugskott, så har det blitt game over. Hvis med mindre hun da fortsatt hadde noe mer titler igjen da. Ikke mistet alt, men hun mistet alt. Så hadde de her vært fra et annet dynasti, så har det vært game over. Tror jeg i hvert fall. Det var i hvert fall sånn det fungerte på Crusader Kings 2. Så det det som claim. Skjønner du ikke hva claim er nå, Anders? Det det du har krav på. Og så kan du ha svak krav, som minus. Det betyr at det litt begrenset om du får lov til å starte en krig for å tegne det kravet. Og du kan, men du kan også ha sterk krav. Da det litt enklere å starte en krig. Men vi skulle starte en, apropos krig, vi skulle starte en krig for å ta sånn at Håvard, Count Håvard, blir konge av Burgundy. You are going to be a king! So I hope you are prepared! Skal vi se, hvor er på, hovedstaden til Burgundy? Den nedi der! Ok. Reise, sånn, og sånn. Nå blir det ikke full reisning her. Det blir bare... Det blir bare noen. Det blir bare noen. Sånn tar du frem her din, i hvert fall. Så når du starter et nytt spill, er du allerede gift. Det bestemmer du selv. Du kan begynne med din egen karakter. Eller du kan begynne med en allerede en som finnes. En delvis mobilisering med andre ord. Ja. Delvis mobilisering. Stemmer det. Det var en litt for liten helle der, kanskje du skulle ha noen til. Sånn. Ja, vi må ha mange til, det er jo for få her. Hvor må vi være da? Det tar jo 11 måneder jo, vi får få. Oppe her blir nok nå når vi kommer med dobbelt så mange. Eller ikke dobbelt så mange, men to tredjedeler av flere. Blir det her nok? Nei. Herregud, for en stor fort her, da. Ja, ja, det går jo nedover, da. Og det fort med 7... Fort level 7, men ikke 7000 da, når det fort level 7. Står det ikke noe om det da? Hvor mange må jeg ha for å unngå den penaltyen der? Fort level, hvis du har, er det noe bedre siege med et armt? Og er det... Det er det siege-våpene som er for dårlig, ikke antall folk som siege. Okay. Når du okkuperer og invaderer nye land, kan du forandre navn på byen og sånn der? Ja, du kan forandre navn på alle områder som er ditt. Jeg kan forandre navn på den byen, jeg kan forandre det på den, det kongedømmet, jeg kan forandre navn på Transylvania her. Og jeg tror det i hvert fall, er Transylvania under meg? Ja, det er det faktisk. Så ja, alle titler som er under meg kan jeg forandre navn på.
alle som jeg kontrollerer, og alle som blir kontrollert av mine vasaller. Ok, men det var jo litt teit da. Jeg har dårlig siege-våpen I det som er. You join my court, hvem du da? Jeg orsker ikke det, så ok, join my court, I don't care. Da blir krigen her litt langvarig da, siden vi har utdaterte siege-våpen. Hvor er fienden den da? Nei, vi bare går dit. Vi går dit direkte, så får vi håpe at den er til å vinne. Ok, nå skal du vise din lojalitet, så bra. Da får jeg penger og prestisje. Nei, jeg får ikke penger, jeg får bare prestisje. Det fordi du ikke har noen penger! Du må jo ha penger! Åja. Jeg krever peng, for det koster så mye å krig. Bare spør Putin. Vi vet alt om dere der akkurat nå. Det har jo stått family og nice. My cries, Ulrik. At my sleeves almost as soon as I enter the snowbound courtyard. If it is no good, I'm useless. I can't skate. The ice hates me. A speedy grand suggested that he might be right. The place looks like an army marching through it with the amount of shattered ice my son has left in his wake. Okay. It's easy. Here, let me explain. Ja. Det 88% sjanse for at det går bra at jeg gjør det der. Så vi gjør sånn. Så gjør vi sånn, jeg orsker til å lese. Nå ble den konfident. Det bra. Skal se, blir ikke folk der sure hvis du forandrer navn på byer og plasser I andre land? Nei. Det har ikke noe praktisk betydning at du skifter navn på det viset. Haugskott dynasty is known far and wide. Så nå mitt dynasti blitt... Hva det for noe? Explorer from the west. My evening has been consumed by... Listening to tell me exciting stories of the explodes and adventures in the Atlantic Ocean. Despite his age, Sigbjørn is remains sharp as he tells me of an isle concealed behind strange mists. Where time has seems to pass slower within than without. If the Iceland further mysteries of Sigbjørn remains tight-lipped, though tears cloud his eyes at times. Though the hours grow late, Sigbjørn seems more than willing to carry on if he wish. Fascinating. Please again from the top, så fortell en artig historie da. You cannot possibly be telling me the truth. For I'm intrigued. Tales of faraway lands are always soothing. Mister stress. Men nei, vi tar den. Russland eller Sovjetunionen med? altså... Det finnes ikke noe russisk I land, da. Du har jo et Russland her, et russisk keiserdømme som kan dannes her, men det ingen som har gjort det enda. Men du har russisk kultur. Det litt fucka opp her da, men det russisk kultur her, og kultur her, og kultur her. Belarus har du her. Men som det skjer så det litt sånn... Ja, det litt rot. Så det russere finnes. Her det russer. Jeg tror etterkommere, grunnleggeren av Rurikid-dynastiet, var vel egentlig en viking, norrøn viking, så de gamleste folkene her, skal vi se, vel norrøn. Skal vi se. Nei, det russisk det da. Ja, jeg vet ikke. Nå må vi gå veldig langt tilbake, hvertfall. Hørt på nyhetene nå at en russisk rakett traff en by I Polen. Oi. Seriøst? Det jo litt skummelt, da.
du begynner å treffe NATO-land, da begynner det å bli skummelt. Da begynner det å bli livet ganske skummelt. Jeg håper, jeg håper det var en skikkelig bommert at de ikke gjorde det med vilje, altså. Stikker, da de desperat og steinhakketom. Det noen som virkelig, virkelig hater russerne, så det polakka. I hvert fall nå. Og de med I NATO. Det her skummelt. Men det sant, da? Det virkelig sant? Life come white peace. Hvorfor vil du ha white peace? Heller på å vinne krigen din tulling. Vil du håpe det ikke dødsfall? Ja, for vil du håpe det. Yes! Nå ble det walkover! En ting som artig med spillet her. Blant alle de andre artige tingene. Det at hvis du klarer å kidnappe, hvis du klarer å fengsle lederen for det landet du går til krig med. Så det walkover. Da vinner du tvert. Vi får se. Nå fikk jeg en veldig bra trait, da. Se her. Truce ruler. Offer vassalization acceptance 20+. Den ganske bra. Det gjør at jeg diplomatisk kan spørre om noen har lyst til å bli min vassal, og det vil da øke med 20+ poeng sjansen for at det vil gå. Men fyren her, som ortodoks og en annen kultur, det I utgangspunktet vanskelig å få som vassal på diplomatisk vis. Men hvis jeg gir han low feudal obligations, altså lav skatt og lav levy og sånne her greier. Nei! Han blir med hvis jeg gir en religious exemption. Da vil han bli min vassal. Hva vil jeg si egentlig? Sånn, da blir det low taxes og low levy contribution. Her blir det normal taxes, low level contribution, men han får religious protection. Det vil da si at det her ikke lov ifølges hans kontrakt. Hvis han skal bli med vassal, så har ikke jeg lov til å konvertere han her. Og han ortodox. Vil jeg ha en ortodox vassal da? Uten at jeg har mulighet til å konvertere han? Hvorfor ikke? Vi prøver. Kom igjen, bli min vassal. Oh yeah. Now you are under my jurisdiction. Men du har en del selvstendigheter når det gjelder religion. Så kontrakten blir jo sånn nå da. Så han tar en normal tax for 5% av hans inntekter. Han trenger bare å gi meg 5% av hans levies, I stedet for 12, som det vanlige. Så jeg får så mye fra han, og så mye fra han I Texas. Tja, en sak fra 22 minutter siden, så mye uvisst enda. To død. Oi. Ja, ja. Hvis to død, så det heldigvis ikke en atombombe.
Så det var enda godt. Okay. Men jeg foreser meg jo at han her vil jo bli litt sånn vanskelig å holde styr på, ikke sant? Fordi han er en vasall som har en annen religion enn meg. Det er litt vanskelig. Men jeg kan delegere bort problemet ved å gjøre han til en vasall til en av mine konger. For han er jo de jure egentlig en del av Ungarn. De jure er et begrep som betyr du har de facto, og så har du de jure. De jure er det som på en måte er skal jeg forklare det? Sånn er de jure-grensene av kongedømmet Ungarn. Men de facto, så er det ikke sånn. De facto, altså det som er fakta, er at grensene er for det første så er det jo en del av Skandinavia, for det andre så er grensene til Ungarn. Sånn. Men siden det er en de jure-del av Ungarn, så vil hun her ha en litt sånn spesifikk rett på det hertugdømmet her da. Du ser her for eksempel. Hun er litt sur på meg fordi desire the principality of sant? Det er den der. Fordi det er en dyr del av Ungarn. Så det jeg tenker å gjøre da er egentlig å si jeg tror han kommer til å bli litt opprørsk og teit. Delegerer jeg bort problemet ved at hun skal bli, eller han skal bli hennes vasall, i stedet for at det blir min direkte vasall. Asmort. Så slipper jeg å tenke på det der. Ok, du skal få en ny vasall. Nei, ikke modify kontrakt, du skal få en ny vasall. Modify vasall kontrakt. Grand vasall. Du skal få han der. Sånn, nå blir du glad. Så nå ble Ungarn litt større. Så nå ble jeg glad. Slipp bare tenk på å han gjør noe mer. Nå, hvis han gjør opprør, så gjør han opprør mot hun der. Så, og hvis han skal bli helt selvstendig, så må han gjøre opprør mot meg etterpå. Men Kosaprytja er en slags etterfølger av Kievrike. Ja, det er det. De jure så er Saporytja det her. Om det faktisk var kongedømme som eksistert, jeg vet ikke. Det er ikke alle kongedømmene her som er kongedømmene som faktisk eksistert, men eller det i Europa så er det stort sett det, men ikke helt, det er ikke helt sånn i Asia og sånn der, men ja, vanskelig å se hvorfor de har valgt å gjort det sånn, men det var liksom bare for men her er i stand til å lage kongedømmer litt overalt, ikke sant? Så det, da vant jeg krigen. Da gjør vi sånn. Så nå er da kongen av Burgundy. Oi faen, hæ? Vent. Å, du er allerede i krig med noen. Ja, jeg arva jo krigen til det. Krigen som du var i gang med, ja. Da får vi færre dit og hjelp, da. Men ikke allerede under meg, da? Nei, det er du ikke. Glem det. Kumania. Kumania? Det du sier Kumania? Kumania, der. Da er det Kumania. Så er det Serbia. Så er det Ob. Kongedømme Ob. Angara. Mongolia. Ikke rart. Så her har du keiser-di-jur-titler. Skandinavia. Di-jur. Jeg skal være sånn. De facto. Er det sånn? Ja. Hvordan går det egentlig med hun...
Jeg vet ikke hvorfor her. Ja, faen, det var jo min egen mor å være der, ja. Stemmer det. Jeg orsker ikke å lese. Farsken har jeg spilt litt lenger enn jeg tenkte, altså. Må egentlig avslutte. Har du lært noe da, Anders? Eller er det bare mer forvirret? Og hva synes du om at jeg streamer her mer? Vil du se mer av det? Eller synes dere det litt kjedelig? Jeg vil veldig gjerne det, men det er litt dere... Det litt dere... Altså, jeg streamer jo det her for underholdningens del nå, ikke bare for min del. Jeg vil jo at dere skal være underholdt. Men... Så det. Lært masse, tusen takk. Vær så god. Har du lært så mye at du har lyst til å prøve det en gang da? Det funker sikkert. Tror du ikke det funker på Mac da? Tror Crusader Kings funker på Mac altså? Det er jo rart å prøve det her da. Men kanskje du er mer en sånn science fiction dude i stedet for... historiker, dude. Men vi har i hvert fall planen klar. Vi må, når mamma dør, så må vi prøve å få gifta bort våre stefar, blir det da. Det er en alt for gammel dame. Synes det er interessant, men komplisert, og skjønner ikke helt hvordan man starter og får for å få best mulig start. Skal jeg ha en stream der jeg begynner fra begynnelsen av da? Starte som et knøttelite rike. Dere kan bestemme hvem jeg kan være også, når jeg starter streamen. Jeg tenker om det. Spørsmålet er om du har tid til å se på neste gang jeg streamer da, Anders. Da kan jeg jo være en viking i Skandinavia, eller ja, en buddhist i India, eller en mongoler i Mongolia. Nei, dere bestemmer i hvert fall. Hvis du ikke vil se det her mer, så... kan jeg vise dere mer, men siden dere ikke sier det, så tolker jeg det som at kanskje du kan starte som lite land. Jeg kan gjøre det på neste stream, hvis du vil. Jeg begynner helt fra begynnelsen av, men annen seg. Det minste du kan starte med, det er county. Du kan starte som en liten county. Går det an å få en sånn county? Her har du liksom duchy, som er sånn, hva skal vi kalle det? Hertugtitel, så da har du Trøndelag. En slags sånn fylka der, litt sånn Viken og sånn. Da har du kongedømme, og så har du keiserdømme. Men har du duchy? Ja, her ja. Her har du alle duchyene, det er det laveste nivået som du kan spille på. County, fylke, det er duchy. Fylke er duchy. Det er nivået opp. County er lenger ned, enda lenger ned. Det er sånn, ja. Du ser at det er litt større enn en kommune, men vi kan sammenligne det som kommune bare for å gjøre det enkelt. Da har du Trondheim som en kommune, eller en county. Mære, eller Møre som en county. Så da kan du starte i Trondheim for eksempel, eller du kan starte i Vestfold, eller starte i Vungelmork, som er Østfold, eller noe sånt. Start i, det er faktisk en liten kommune som heter, eller county som heter Finland. Du kan starte som Trøndelag og ta over hele Europa. Ja, jeg trodde det var det jeg gjorde, eller nei, i den saven her så startet jeg i Vestfold. For det er det jo her jeg bor nå, så da måtte jeg starte der jeg bor nå, ikke sant? Men i hvert fall, ja, du kan starte her, så kan du for eksempel danne hertugdømme Trøndelag, og da har du det her. Kanskje tar du Vestlandet, kanskje tar du der og der. Og hvis du tar nok av Norge, så kan du danne kongedømme Norge.
Og så tar du og sprer deg videre fremover, og tar du nok av også Norge og Danmark og Lappland, så kan du danne Skandinavia. Men husker en gang du startet som Trøndelag og endte som samekonge? Ja da, jeg gjorde det. Jeg sleit med å forene Norge. Jeg klarte ikke å ta nok provinser. Så da gikk jeg heller nordover i stedet da, og prøvde å ta sammen og danne Lappland, og det gjorde jeg. Det var en av de første gangene jeg spilte, tror jeg. Har du tid til å se på Crusader Kings? Når har du tid til å se neste stream da, Anders? Så kan jeg spille Crusader Kings da. Så du får sett mer hvordan det fungerer. Når har du tid til å se neste stream? Jeg spiller jo på tirsdager og torsdager som vanlig, klokka 6. Så er det en tirsdag eller torsdag du har tida? Men når du starter som fylke, kan du bare starte med... Nei. Hvis jeg starter for eksempel i Trøndelag, så kan jeg ta... Så kan jeg ta... Herjedalen. Jeg kan ta... Olulu. Jeg kan ta Bodin. Jeg kan ta Lofoten. Jeg kan til og med ta... Jeg ikke helt sikker på om jeg kan gå så langt, men jeg tror jeg kan det. Så nei, du behøver ikke å ta det som er naboen din. Men det er jo for så vidt en sånn fordel rent logistisk da. For du får jo attrition, hva er det på norsk? Når du sender store hærer i store områder, så spiser de mat og så konsumerer de. Og så hvis det går langt nok tid, så vil de jo gå tom for mat. Da kan det bli problemer, ikke sant? Da dør de av sult. Det holder jo på å skje allerede med herren min. Som er her, ikke sant? Her har de gått tom for ressurser, så det er hodeskallet her nå. Så jeg tror hver dag så dør det 25 soldater. Hver dag. Eller, jeg vet ikke noe hver dag, men... Alt for ofte. Nei, vet jeg ikke enda. Fredag, kanskje. Jeg streamer ikke på fredag, da. Eller, jeg kan gjøre det, men jeg har tida den her fredagen, hvertfall, dessverre. Måtte jo bruke flere måneder for å sende krigere til Afrika. Ja, det lønner ikke seg å fære til Afrika, sånn. Med mindre du kanskje har noen provins i nærheten. Så selvfølgelig... Det er lurt å ta det i nærområdet, men du behøver ikke absolutt ta naboen. Det er det med. Ja. Men du da, Jon, har du lyst til å se mer Crusader Kings, eller har du fått nok? Hvis du har fått nok, Jon, så kan vi jo si, Anders, at neste gang du har tid til å se på stream. Men da må du sifle litt på forhånd, da. Så kan vi spille litt mer Crusader Kings. Artig å se dynamikken i dette. Ja, men må svare på spørsmålet da, Jon! Tar det som et nei hvis du ikke svarer med en gang, ass. Men da venter vi til neste gang, Jon. Neste gang Anders har tid. Ja, er artig å se på. Ja, nei, vi får se, jeg skal vurdere og se om vi tar og spiller litt på torsdagen nå da. Vi får se. Enten det eller Red Dead eller Fall Guys. Eller Kenshi. Likte du noe særlig Kenshi forresten, Jon? Eller synes du så bare teit ut? Jeg er enig at det er lettere å følge fra begynnelsen og ikke midt i. Jeg kan jo begynne fra begynnelsen nå da. På torsdag. Kan jo gjøre det. Kenshi var verdien. Det var dere spillet som var i sånn ørkenlandskap, og så hadde jeg en del folk. Så laget du et klipp der jeg fant ut etterpå at ingen hadde medkit. Det spillet. Synes du det var noe særlig? Jeg er jo helt hekta på det spillet, men jeg vet ikke om det er så artig å se på.
Nei, men skal vi kanskje neste stream danne et helt nytt dynasti da? Skal vi kalle det for Jon-dynastiet, eller Strøm-dynastiet, eller Strømur-dynastiet, eller Anders er kul-dynastiet? Vi får se. Nei, for du kan jo, nå vet du, kan jo danne ditt eget emblem, og det elsker jeg. Så jeg har jo laget det her. Åhå! Som er grunnleggeren, altså, over høgskott. Og så er det den der byflagget. Rosen på blyflagget til, byflagget til Trondheim er da her. Med omvendte farger, da. Og så er det sånn kors, da, så det ser litt ut som det norske flagget, men i stedet for blått så er det gyllent. Artig, ja. Det der ørkenrobotene. Ja, de hadde det ørkenrobotspillet. Hva synes du om det? Var det noe særlig å se på? Det mulig å stille et siste historisk spørsmål? Ja, bare still. Må svare på det første først, altså det andre etterpå. Men jeg stiller det første... Du skjønner hva jeg mener. Hva mener du om historikeren? Hva mener du om historikeren? Om du som historiker om Graham Hancock? Hva var det igjen? Er det han briten det? Jeg husker ikke. Jeg er ikke så god på berømte historikere, altså, fordi jeg som selv er en historiker, synes egentlig ikke sånne kjendishistorikere er så morsomme. Graham Hancock. Er det en forfatter? Det er ikke en historiker. Ja. A general... Pseudoscientific theories. Her, jeg aner ikke hvem det her er for noe. Involving ancient civilization. A topic which is, he has published 12 books. Hva er det for noe? Er det sånn fyr som tror, at pyramiderne er sånn landingsplattformer for aliens? Det har jo ingenting med historie å gjøre. Det er bare... Brittisk journalist, ikke historiker, de kaller han pseudo-arkeolog. Er det noe hold i teorien hans? Hvilke teori har han da? The main thesis of Hancock's work is a proposed connection between the ancient culture of Egypt, Mesopotamia and Mesoamerica. Amerika! With the previous and more advanced modern culture from which he believes late ancient cultures have emanated. Hancock has received considerable criticism from historical and archaeological academics for his work, which has neither been peer-reviewed nor published in academic journals. Thus, an example of pseudo-history and pseudo-archaeology. Ja. Er det som en trivelig fyr da? Men, ikke en særlig til akademiker, men sikkert en trivelig fyr og artig å høre på. Det tror jeg. Men ja. Tror ikke at... vet ikke, nå tror jeg på hans teori. Så, har kommet en sånn ny Netflix-serie der teorien hans fremsettes synes det var litt rart, lurte på hva du mente. Ja, jeg synes ikke så mye, altså det er veldig interessant og artig som underholdning, men som akademisk fakta så har det jo ingen verdi for min del.
Det är jag ganska säker på. Han menar att den fanns en situation i istiden som dannat grundlag för oldtiden. Ja, akkurat, det är det jag läste. Ja. Lurer vel egentlig på om jeg skal tro på dette eller ikke. Det sånn teori man gjerne vil skal være sann, slik at det lett å tro på. Skjønner du, da er jeg det ligge, takk. Ja, nei, det ikke noe vits å tro på, men også. Nå har han ikke akseptert blant hverken ordentlige arkeologer eller historikere, så det jo ganske klart at det jo ikke fakta han driver på med, selv om han veldig skulle ønske det da. Eller det jo ikke, det jo snakk om en teori her da, så det jo ikke snakk om noe fakta. Men så lenge teori, det ikke noe ordentlig bevis for teorien, så kan det jo ikke bli fakta. Eller noe sånt! Men nå gir jeg meg. Men da prøver vi litt i morgen da, kanskje, fra scratch av. Nei, morgen så er jeg på torsdag. Så kan de som blir med og starten av streamen bestemme hva skal dynastiet het, og hvor skal vi begynne hen, og sånne ting da. Hvis det dukker opp noen tidlig på streamen da, det ikke alltid det noe som kommer en gang da. Vi får se. Sjekk gjerne Netflix-serien. Er lett å bli revet med. Ok, hvis du ser det så. Jeg har aldri vært så fan. Hvis det er sånn History Channel dokumentaraktig greie. Ja, da. Nei. Alle som vet hvor History Channel har blitt, vet at History Channel, de går ikke dit for å lære historie, for å si det sånn. Du går dit for å bli underholdt. Om alternative teorier og alternativ historie. Men, da takker jeg så mye for at dere så på. Så tar vi det igjen. Nå har jeg fikset sånn at det blir autopublisert forresten, så nå slipper jeg å trykke på publiseringsknapp. Så nå slipper dere å vente på at opptaket skal komme på Twitch. Vi fiksa det. Jeg tror det i hvert fall. Det første gangen jeg testet det ut nå. Jeg tror det har funket nå. Ok. Husk på å la masse klipp. Hei då.